Karpe, er du en fisk eller ful for den skitten som du lager foran meg, karakter 0? Du bare rapper om viktige ting. Rapp litt mer om tissen din og litt mer om å drikke vin. Ok. Megdi ser liksom bare ut som en rappende bowlingball med den issen sin, og Chirag er liksom som en sånn... og Chirag ser liksom ut som en... som en ung skar fra Løvenes konge, med det der slappe mana foran der. Ja, jeg skjønner hva du mener. Sånn der trause, litt sånn sterke, men tynne holdningen sin. Akkurat sånn som skar. Han er litt sånn slem innerst inne, men er jo ungkjernen til mange.